Ja, Kjetil, det er start nummer 16. Er det plassering også, eller kommer du til å komme høyere? Jeg regner med at det blir min plassering. Og sånn som jeg flyr, så blir vi 16. Plass av 9 deltakere, tenker jeg. Men du har jo trent fælt din siste. Nei, det var ikke det. Ja, da takker vi på intervjuet. Ja, nå har du hatt din første flukt i NM 2014, og hvordan synes du det gikk? Det gikk bra, synes jeg, bortsett fra at jeg rullet litt for lite. Ja, det er en halvroll for lite. I Cuban 8? Ja, jeg tok kvartroll i stedet for halvrollen. Ok. Så det ble vel da null da vel, antagelig. Ja, ja men 1-0 er lov. Jeg skal jo ha hele tallerikka for å få det komplett. Ja, det er jo med. Men det var mye bra innimellom der. Ja, en sånn 2-8 var over 4. Jeg tror du fikk 9 av en dommer på en av dem. Men det blir trekket fra. Ja, den blir rammet. Nei, ikke på TBL, for det er bare 3. Ja, vel. Halvlupet, maksigern. Er du fornøyd med flukten? Ja, det gikk greit, egentlig. Første flighten, så... Det var jo fine forhold akkurat nå. Veldig fine. Det var ikke noe spesielt trekk noen vei. Du flyr en todekker i år. Hva heter den? Det er en Oxeye Citri. Med tre blader. Da får vi se hvordan det går. Det gjør vi. Fikk dere se F-16? Fikk se den, høre den. Men det var det hele. Landet den på flyplassen her? Nei. Det var overflyving. Det var skuffende. Han kom bare på tvers her. Han kom ikke. Han burde jo komme til knivegg sånn i grasshøyde her. Ja. Jeg vet ikke hvor vi er. Veldig bra, ja. Takk. Vi er sånn. Thank you.
alt i orden? Ja. Det din første sportkonkurranse, eller? Ja, var det. Lykke til. Takk skal du ha. Det ikke tynn luft, da. Nei, jo, det er jo det. Gikk det bra? Ja, det gikk faktisk ganske bra. Jeg så det. Kjempefint. Jeg er fornøyd. Begynte først på onsdagen med det her, så... Herlig. Jeg har ikke trent så mye, men... Det er godt. Gå og ben veier, det er oppover. Yes. Er du fornøyd med flukten? Ja, det var første gang siden det er helt grei. Hvordan anser dere vinnersjansene her i dag? Ja da, vi må ta fra bånda. Mikroskopiske. Hva er det som skjedde i landingen, for du kom så høyt? Ja, bare steg og steg og steg. Ja. Termikk. Termikk, ja. Ja, du får høy nese da. Ja. Men det var en god flukt, så det ut som. Herfra. Ja, takk. Pass på hva jeg sier nå, tror jeg, så kommer de i sladreboka. Skal SAS også alene her? Ja, vi kjører. SAS. Arnstein, har du noen mulighet til å klatre oppover på lista i andre omgang? Nei, bare nedover. Hvem er det som ligger foran deg? Alex Ola. Men hvis du slår til nå, og... Jeg lyger benken. Ja. Det er fysisk umulig. Hvordan skal du klare å ta Anders? Hvordan? Ja. Nei, jeg skal få 1500 poeng neste omgang. Ja, da blir du faktisk den første i Norge som får 1500 poeng i Nordic. Ja, ja. Det vil jo på en måte være... Ja. Det vil være verdt en reportasje hjemme i sin. Ja. Men jeg hadde den mest variable flighten noen ganger, for det var 9 som beste på halvlupen, og den 2 åttere, og så hadde jeg 3 åttere på firkantlupen. Så jeg hadde liksom noen høydere, og hva skal jeg si, noen jeg bør jobbe med. Det er de med høy H-faktor som du bør flyte. Men når det er sanne lysforhold som er nå, så er det faktisk avhengig av at du har litt flaks. Ja. Hvis i forhold til for eksempel opptrekk, ikke sant? Ja. Hvordan er det som tilskuer? Det er veldig artig å se på dere. Jeg kjenner meg ikke et øyeblikk.